Folkens, vi, hei så folkens, velkommen tilbake til min kanal. I dag, vi må gå inn i den portalen når vi spiller blå verden. Hvilket lag kom du på? Gå inn i portalen da. Hvilket lag kom du på? På blå lag? Ja. Å, filleren, da vi, må vi slåss. Vi må slåss. Slåss. Det er jo best da at vi må slåss. Det er kanskje ikke så gøy at vi må slåss. Det synes jeg. Wow! Wow, vi har en elytra! Folkens, jeg har en elytra. Ja, men jeg har en elytra. Jeg har en elytra. Jeg kan fly! Ja, men hva er planen for i dag da? Oi, nei, filleren jeg fikk! Planen for i dag er å vinne. Hvilket lag kom du på? Blå. Ah, hvorfor kommer du alltid på blå? Jeg kommer på rød! Vi fikk ikke ferdig banen. Hæ? Vi fikk ikke planen. Ja. Ja, Dias verd. De andre som spiller med oss nå, de kommer på YouTube-kanal. Hæ? De andre som spiller med deg nå, de kommer på YouTube-kanal. Ja. Det er jo ikke jeg. Jo, det kommer det. Folkens, han Sander er på YouTube-kanal. Det kommer en blåen. Oh my god, løp! Jeg skal ta deg, din dumme blå. Din blå. Sander, løp! Ja, jeg tok han. Og han tok ulla, ja, vet du. Og der tok jeg ulla hans. Yes! Ja, Diasverd, din dumming! Vi har Diasverd, alle tre! Men vil du prøve oss med Diasverd? Jeg buer, jeg! Ja, pam! Ta han, ta han, ta han! Gjennomfør det, ta han! Du skal dø! Og du skal dø, du også, Sander! Å nei, du gjemmer deg jo. Vi kan ikke komme dit uansett. Kan dere ikke komme inn hit? Nei, fordi det er beskyttelbase. Jeg fant Diamond Sword da. Men jeg har Diarus. Jeg har Iron. Nei, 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 nei! Døde du? Ja, men jeg finner Diasverd med en gang. Enda et diasverd. Ja da. What is it you doing? What are you doing? What is it you? Ja? Jeg er tilbake, så vi skal ta deg. Ta meg? Hvorfor det? Jeg er ikke ja, men jeg er inne i basen, så du kan ikke ta meg. Og der oppe er du, ja. En sånn sneaky dumming. Oi, goodness. Det var goodness. For jeg får snart full hjernerustning også.
Hvorfor det? Ja, men vent litt da. Jeg ikke ferdig. Han der er ikke trygg. Ja, de er som er løp. Ja, han der da. Han der er... Åja, han der har diasverd. Han har diamond sword. Ja. Worry, you not. Åja, han der er blod. Han der skal dø. Han der skal dø. Han der skal dø. Han der skal søle meg dø. Han døde, han tappte. Og da, Tellingsa. Tellingsa. Er du redd? Er du redd, Tellingsen? Er du redd, Stiv? Er du redd, Stiv? Jeg heter ikke Stiv. Det står Stiv Leon. Leon. Ah, han der, ja. Hæ? Drep deg? Nei, jeg skal ikke drepe deg. Stiv. Er du redd, Stiv? Er du redd? Du har søren meg redd, du, Stiv. Jeg kommer å redde Stiversen. Stiversen, han døde, han. Han døde nesten. You! What is you? What is you? Jeg skjøt henne. Jeg klarte å skyte henne. Og han der da, han der blokker. Alle sammen, vi må ta dem. Ta dem da? Wow. Han vil da hoppe ned. Bare hoppe ned, han ja. Det var en som hadde diasverd. Som var på blå, og så var det en som var rød, som hadde et steinsverd, og så drepte han med steinsverd, han med diasverd. Ja, den dumme Disney-mord. Han tappte. Han dumme gjeng. Nei, nei, du. Han hoppet ned. Ves! Motorum! Det var to som hadde ideas for. Thanks. Og folkens, vi skal knuse Sander. Vi skal knuse Sander. Jo, vi skal knuse han. Vi skal... Men det som er ureferdig, Sander, er at dere har flere spillere enn oss. For dere har seks. 5. Det er ureferdig. Modding. Disney. No, no! You! Han er den slemmeste i hele verden. Ja, men Sander er den slemmeste i verden. Vi må ta han, ta han, ta han, ta han, ta han. Vi må ta han, ta han. Ta og drepe han. Ta han, ta han. Ta han, ta han, ta han. Han, ta han, ta han, ta han. Hvilket sverd har du da? Leon, tror du vi kommer til å få like på denne videoen? Nei. Vi har ikke fått den eneste like på noen videoer. Ingen likes. Det er bare én. Det er alle likes. Det er mange likes som bare har ett. Det er én like som bare... Det er tre videoer som bare har, som har likes. Det er bare ett. Jeg skal prøve å drepe dem med steinpikaks. Oh shit, du er en pyse. Du er en dumming. Det sier jeg da.
no, don't, you don't take me, you don't take me, don't, you take not me, you take not me, you take not me. Nå skal du få, Steve, det du gjorde mot meg. Nå skal du få. Du skal også få, Sander. Sander, du skal bank. Du skal ha bank. Og folkens. Folkens, han Sander, han skal bankes opp. Han skal bankes opp, han. Han skal liksom bli en sånn liten bank. Han skal bli en liten sånn krusidull. Du er en pyse, du kommer jo ikke frem. Der er du, din tylling. Du kan ha et steinsverd. Jeg har et jernsverd og et jernsverd. Det er ikke jeg som skyter. Det er noen andre. Det er ikke alle som har et bue, vet du. Din stiv, du. Selv om du har fått et diasverd, så er du ikke rik. Du er ikke rik. Du er ikke konge. Vi kan se den ene greia, så vi kan ødelegge det. Så vi kan ødelegge, prøve å ødelegge det. Og ta det. Hva er det du spiser? Ja? Hva er sjokolade er det? Det er min. Mokkabønner heter det. Det er det, jeg hater mokkabønner. De er sånn som gamlinger spiser, ja. Ja, æsj. Hvorfor gir du opp det? Jeg har jo også blå med kosen og masse suppe. Det er litt bra mokkabønner. Nei! Hjelp! Jeg håper. Ikke dere. Ja, bra, du falt ned. Nei, ikke stjæl ull! Av vi jo. Ikke ta meg det om. Det var ikke jeg som tok det. Det team er best, vet du. Hæ? Det team er best. Jeg hørte det. Vi skal få bank, siden du hoppet, siden du kom hit. Jeg håper det. Elve pleies ny. Det er skikkelig urettferdig. Selv om vi har bra våpen, så er dere flere spillere. Er det sikkert? Nei, det er det. Jeg hadde jeg spillet for deg, så hadde jeg drept deg.
hardt for meg, hadde jeg drept deg. Nei. Hold on. Jeg har ikke spilt på deg. Nå må jeg pile for å skyte. Og bare se. Jeg har en stack og 14 piler, ja. Folkens. Ja. Jeg har 13 piler. Ja. Men, han skal bankes. Skal jeg si deg hvorfor? Ja. Men du skal prøve å slutte med, da. Det er piler. Piler. 27 piler. 27? Ja. Jeg øler ikke med en spade. Jeg øler ikke tre med en spade. Nei. Jeg har stack og 14 piler. 50. 50. Mera. 64 piler. Har du mer enn 64 piler da? Hæ? Jeg har, da er jeg mer enn deg, for jeg har 14. Du skal dø. Ja, men jeg drepte en kar. Skulle dø. Du skal dø, du også. Der døde du. Og de der er også de også. Lol, stikker jeg. Jeg stikker. Kaste på badet. Nei! Nå er det i hvert fall mer piler enn meg. Fytte rakkeren. Du er en drittbæsj. Hva? Ja, men jeg skal drepe deg med et Du døde, og du bare... Wow. Du hoppet ut. Min sjokolade. Nei. Alt er ikke det. Jeg vil ikke ha den. Ja. Ja. Ingen har bygd seg opp i tårnet. De greier meg opp. Jo. Det er mange som har bygd seg opp i tårnet. Nei! Nei, mokkabønnen er jo skikkelig æsj-æsj. Hva? Mokkabønnen. Den er æsj-æsj. Den har lakket ut med folk som skapet. Hvem er det som hopper rundt seg, da? En liten luring. Stella! Nei! Nei, jeg kan ta deg, den dumme rød. Jeg skal ta sånn det. Jeg skal ta den. Ja. Du vet ikke å kalle deg din dumme rød. Nei! Ja. Og den blodet, den gjemmer seg. Den tok deg med en blokk. Jeg skal få igjen, jeg skal ta en lett rød.
Brød? Hva sier du så kan du drepe han med brød? Men han er borte, han. Det er jeg som er her, ja. Det er fint at deg vet brød. Jeg er bak deg. Er du bak meg? Ja! Ja. Jeg har bare gullsverd. Ja, han der er illighter da. Det er for du igjen sånn som jeg fikk. Ja, det er for du bare oppe i lufta for alltid. Fordi du kom inn. Og du avbrytes. Jeg kan gå ut der også, ja. Skal du bygge skin, du? Nei, ikke drik. Ikke røre. Bare han. Han er ikke rost. Det er ikke bare... Og folkens, nå skal jeg bytte skin. Nei, det trengte ikke jeg. Da ikke le, folkens, jeg er en dumming, jeg er en dumming. Nei, jeg tuller. Jeg er pro i Minecraft. Jeg også. Jeg har tatt sånn 300 folk før. Nei, ikke 300, 500 folk. Og en gang så har jeg tatt alle på banen. En gang har jeg tatt ut et egg til noen annen. Et sånn... Hva svarer du, James? Nei, jeg skal ikke være han der. Så har jeg tatt ut alle som... Vil du at jeg skal være Slenderman? Ja. Ja, jeg har Slenderman-skinnet. Mr. Slenderman! Hello, I'm here, Mr. Slender. Hey, Mr. Slenderman. Skal vi leke Slenderman i ekte? Sånn i Minecraft? Nei, ikke røre. Ikke røre. Jeg skal være Stella. Nei, det går ikke an. Det gikk an å være Stella. Ja, men det gikk ikke an det der. Jeg har prøvd før. Ser du at du har fått mange nye skin? Skal du være en prinsesse? Ja. Skal vi leke Slenderman? Ja, jeg er en prinsesse som går i en skog. Bare, og så går jeg sånn. La, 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 la. 111 verner. Men vi går ikke på liv. Hvorfor ikke? Det er sånn Slenderman klarer å drepe deg. Få se på Slendermans kinne ditt. Er du stor? Jeg kan være litt kinne. Det er bare sånn, da. Det er sånn Slenderman i Minecraft der. Jeg skjønner også det her. Vi går inn over et stort Slenderman. Vi har ikke gått i en verden. Vi må være i en verden med hus i. Ikke ny verden. Med hus i. Med hus i? Jeg har siden da bor jeg i det huset. Og så bor vi ut i skogen. Med hus. Med hus. Med hus. Med hus. Med hus. Hos. Med hos. Med hos. Det er 1100 verdener. Dette er syns. Ja, men dette er faktisk meg i figur. Men ikke Slenderman. For da var ikke jeg Slenderman. Men skal jeg vise deg hvordan jeg ble da? Det ble skikkelig rar. For det var sånn jeg var i førsten. Og det er meg. Men her er jeg på liv. Nei, her er jeg på kreativ, ja. Se på meg. Hello. Ja, det var meg. Har du sverd i hånda? Jeg har sverd i hånda, ja. Kult, trenger jeg ikke dette.
når jeg er prinsesse. Hva da? Jeg kan hete Ria. Prinsesse Ria. Hallo? Oh, Jesus! Jeg er ikke på liv. Det er fordi ingen er på liv. Eller skal vi ta en til? Alle på den vannsonde? Ja. Jeg tok meg rustne, ja. Eller kan vi ikke liksom at liksom datteren din, liksom en slenderina, liksom at datteren din er... Nei, jeg er datteren din. Ja. Der. Yes. Yes. Pappa, kan jeg gå ut og svømme? Yes. Og du vil? No. Kan jeg gå og svømme? Hæ? Kan jeg gå og svømme litt? Åh, jeg elsker dette vannet. Kan vi gjøre oss på kreativ? Eller vi kan leke haisommer. Da må vi være på overlevelse. Nei. Nei, vi leker ikke overlevelse. Jeg må på kreativ. Fordi jeg døde, og jeg havner i Enderman-byen. Jeg må også være på kreativ. Hvorfor? Kan vi ikke være på kreativ? Kan vi ikke være på kreativ? Jo. Jeg skal bare finne gamet mitt. Skal vi leke haisommer at du var en mann som var beskytteren på stranda? Ja, ok. Ja, men jeg måtte på kreativ før deg. Død. Ja, hvis du ikke gjør meg på kreativ, er jeg død. Jeg har gjort deg på kreativ. Ja, takk. Ikke gjør meg på liv. Ok. Ok. Legg deg da og sov i hvert fall. Sleeping little bit. Men vi haisommer er om natta også. Åh, jeg vil svømme. Da må du være ved stranda der. Siden du passer på stranda. Dette er så deilig, barn. Skulle jeg ønske at du kunne gå ut i? Shhh, kanskje jeg kan det? No. Ok. Vil du ha et uknuselig sverd? Et uknuselig diasverd? Og eksplodisjon som tål. Statuen din opp
Hæ? Vi møtes opp på taket. Okay. Here. Uknuselig eksplosjon. Hvorfor ikke? Jeg trenger ikke. Og her. Hvorfor trenger du ikke? Det er bedre med rustning eller ingenting. Men jeg må ikke ha rustning. På høysommer har man ikke rustning. Hæ? På høysommer har man ikke rustning. Nei, jeg trenger ikke. Ja, men det skal koste deg. Og du sa, bare gå ut i vannet og le. Vi må gjøre vannet og bade. Ja. Du visste liksom at det var haier der. Du sa, å nei. Å nei. Du måtte ned for å redde meg. Jeho! Og du så liksom det var masse blod i vannet. Og haier. Ja. Jeg var liksom død. Jeg døde liksom, så du kunne ikke komme inn til meg. Jeg var død. Du så at jeg var død. Hjelp! Og jeg dykka. Ikke dykk! Mm.